Livet her kan være hardt, så vi har lært å tilpasse oss. Vi har skjedd en endring i bransjen, og vi så at fremtiden var elektrisk og hybrid tankegang. Å jobbe med Gates har vært positivt for teamet vårt, og forpliktelsen de har til ettermarkedet er tydelig. Ikke vær redd for å fremtidssikre bedriften. Det er mange muligheter for business. Jeg er sikker på at firma og ansatte er gode hender med Gates og familien min.